Thomas Jackson. På kanalen. Hvis du ikke har sett meg før eller ikke vet hvem jeg er, well, bitch. Neida, jeg er egentlig ikke så slem. Men i hvert fall, mitt navn er Sandra, TH Beauty, eller kanalen heter Sandra, og jeg heter Sandra, ikke sant? Det blir alltid et problem å forklare det der, og en eller annen grunn. Selvfølgelig skjønner dere at jeg ikke heter Sandra, TH Beauty, men at jeg heter Sandra. Og kanalen heter Sandra, TH Beauty, fordi jeg heter Sandra. Altså, jeg har så problemer med intro, det er helt forferdelig. Det jeg prøver å si er velkommen tilbake til min kanal. Hvis du ikke har vært her før, så velkommen. Så dere ser på titlen, så er dette her en ny Junkyard Unboxing. I'm like losing my tits. Altså, alt fra Junkyard er liksom... Sånn at dette her kommer til å være en Junkyard Haul Unboxing lookbook. Jeg vet da, søren. Det er så mange ord. Men jeg kommer basically bare til å vise dere hva jeg har bestilt fra Junkyard. Og jeg kommer til å vise det på. Nå har jeg bablet i 10 minutter allerede, ja. Innsamme, da. Det er bra. Ja, men jeg tenker egentlig vi bare kan hoppe rett inn i det. Hvis du har lyst til å se hva jeg har bestilt for Junkyard, og se det på, og egentlig bare være her, så er det egentlig bare en ting å gjøre, og det er å ikke klikke ut av videoen nå. Du bare fortsetter å se. Ganske logisk, men you know. Noen ganger så må man få det inn med teskje, så fortsett å se. Litt av storytime. Det har skjedd noe feil med posten, eller underveien. Jeg husker ikke helt hvordan det var. Men det hadde vært noe oljesøl. I den bilen mine ting hadde blitt fraktet i, and I'm like... Fucking kidding with me. Altså, de måtte åpne pakka, og så måtte de se gjennom alle plaggene, og åpne emballasje og styre og ordne. Som sagt, jeg har jo ikke sett på noe av det her. Jeg håper ingenting har oljesøl på seg, så kjør. Men i hvert fall, ja, vi kan begynne med det første jeg ser her. Så tingen er at jeg har lilla hår. Nei. Jeg har lilla hår. Og tingen da med lilla hår, at du er veldig begrenset i forhold til farger. Ingenting passer til håret mitt. Ingenting. Jeg hadde et lite sånn moment når jeg satt inne på Junkyard, og jeg bare, hvordan skal jeg klare å justifye at jeg skal kjøpe denne jakka her? Litt kjedelig, men litt kult også. Dere har sikkert sett den før, det er sikkert malt den på kunst og håndtark og greier. Så er jo den motsatte fargen av lilla er jo gul, og det betyr at det er komplementar... jeg klarer faen ikke snakke det. Det er komplementærfarger, så det vil komplementere hverandre. Så I was like, I can freaking wear yellow. Shit, punkt fritt. Alt her er fra Junkyard sitt eget merke. Altså, Junkyard XXXY. Ja, nå blir mamma skikkelig stolt av meg, fordi dette her er hvordan jeg prøver klær. Så blir jeg skikkelig sånn, den passer jo ikke, og hun bare... Du har den liksom over sånn tre andre plagg. Åh, ok, hvor kult! Jeg elsker den allerede. Oi, hva er dette? Jeg har jo sett på disse t-skjortene her kjempelenge, og alle liksom bare, oh my god, it's my holy grail. Og det er de der boyfriend, mener jeg der, eller tuller jeg nå? Nei, det er boyfriend t-skjortene. Som dere ser så er det litt sånn oversized, litt sånn større på armene. Typ t-skjorte. Jeg tok mini S fordi at jeg får alltid kjeft for at jeg kjøper for store klær. Not this time! Så jeg gleder meg så mye til å prøve de. I know what this is. Dette her er et set. Jeg husker ikke hvem det er jeg så som hadde kjøpt dette setet, og jeg bare ja! It's comfy, it's stretchy, it's great, it's basic. Alt jeg vil ha her i livet. Åh, det kjentes så deilig ut, og det var så stretchy. Oh my god, jeg kommer til å leve i det setet her. Åh, jeg ser rosa! Junkyard har fått inn så mye bra farger. Jeg snakket med Kristine Bremnes her om dagen på Snapchat. Hun hadde på seg en sånn lilla hettegenser, and I was like, bitch! Where did you get that? And she was like, bitch, do you really ask another YouTuber where she gets her clothes? Junkyard is the only place. Men i hvert fall, mens jeg skulle finne den hettegenseren der, så fant jeg den her, og jeg vet ikke, jeg bare glemte å kjøpe den lilla hettegenseren, og endte opp med denne her i siden, men den var helt fint, fordi, se på den her, den er rosa. Det er bare en helt vanlig rosa hettegenser. Åh, så fint! Ok, så her er et annet basic plagg. Det er den samme t-skjorta som i sted, bare i M og i hvit. Men jeg ville bare sjekke hvor store de her er, og den er faktisk ganske oversized, altså. Så jeg tror jeg holder meg til sånn M og S og sånn. Åh, dette her er reine julaften, det her, altså. Jeg er et tights-menneske. Jeg så en tights, og jeg så den på salg, and I was like,
Yes! Dette her er bare en veldig basic tight. Den har sånn tjukt på den her oppe, og så går den litt høyt liv. Jeg synes i hvert fall den her var veldig kul, så jeg håper den passer. Jeg håper den er big. Her kommer den andre delen. Ja, her har vi buksa til det settet. Jeg håper ikke den her er for stor. Jeg bestilte den i L, jeg vet egentlig ikke hvorfor. Noen ganger så gir ikke størrelsevalgene mine helt mening. Så jeg bare kjenner med en gang at jeg kommer til å bruke den her så mye at... Det var alt for pose 1. One down, one to go. Og den her er så gira på. Dette her er en hvit tettegenser som er cropped. Jeg føler at Junkyard sitt eget merke er så up to date med hva som er inn av farger og liksom mønstre og fasonger og alt. Jeg tror typ de tre siste Junkyard-holdene jeg har sett har alle kjøpt en Ola-jakke. Jeg tror det er det store nå. Men ja, jeg gleder meg i hvert fall veldig mye til å prøve den. Og det passer til håret, og den bare var sånn oversized og hadde liksom hull i seg. Da er det over til siste plagget, og jeg tror kanskje dette er det jeg er mest gira på. Jeg har sett noen med den buksa her, og jeg har bare... Den sitter så fint, og den bare er så kul, og så plain, og så bare fargen, og bare alt. Let's just open this bad bitch up. Jeg tror den her er ganske ny. Jeg tror den heter Nika. Nika heter den. Er det stretch? Er det stretch? Det er litt stretch i den der. Herregud, jeg trodde jeg var overbevist om at det var samme type stoff som den K-girlfriend-buksa, hvis du har den. Altså, den er ikke noe god å gå med mindre du har den liksom litt for stor. Den, altså, se så fin den er bak. Jeg føler liksom lommene er lagd for at du skal få bra behind. Jeg likte fargen skikkelig godt. Hvis det skulle vært en skinny jeans, så ville den vel vært sånn, typ sånn. Men den er litt mer åpen nederst, og så er den litt kortere på beina. Jeg gleder meg veldig, veldig, veldig til å prøve den. Den er super høytliv, ser det ut som i hvert fall. Så, I'm excited. Ja, men det var vel egentlig alt jeg har å vise, og med det var egentlig alt, så mener jeg, that's a lot. Åh, det er så mye fint der. Åh, det er så mye fint der, og jeg tror faktisk bare jeg har valgt meg én sort ting, dere. Hvem er dette her, og hvor er Sandra? That's the question. Det må være rekord. Jeg tror aldri jeg har vært så fornøyd, sånn bare ved å se på det, og hva jeg har bestilt før, enn det jeg er nå. Jeg kommer til å linke alle klærne nede i infoboksen, sånn at dere kan klikke dere inn, og det er affiliate-linken, sånn at hvis dere klikker på de, så ser Junkyard at dere er gira på flere sånne her Junkyard hauls med meg. Det hadde vært veldig gøy. Hvis dere ikke vil bruke mine linker, feel free hvis dere vil det, og vil støtte meg. Så gjør det, you do you boo, men jeg bare setter pris på om dere gjør det, jeg setter pris på at dere ser på videoen, jeg setter pris på dere uansett, ja. Jeg setter pris på dere om dere gir tommelen ned, fordi dere ser på videoen min uansett, så... Tja, jeg har vel egentlig ikke noe mer å si, jeg håper dere vet at jeg er veldig, veldig glad i dere, og super takknemlig for hver og en av dere, og jeg håper du har hatt en superfin dag i dag, og så håper jeg, herregud, nå ble det veldig mye håper. Men uansett, jeg håper i hvert fall at vi ses i min neste video. 1, 2, 3, fuck it! My darling, I love you, I love you.